Davies de fine, swingen op weer en Nolak. Sander Rasek, dere ser en sprekk rett ned forbi Sander nå. Det pleier å være to klipper som vi kaller haugene her i Røndal. Men de er snudd ned, og Rasek forbi de. Sander Solén altså, fra Kålbotten. Reist langt for å komme hit. Au, kjører fine svinger Sander. Den klippen dere ser rett under året nå, den kalles streken. Det er litt navn som kommer til å gjenta i dag, så dere kommer til å høre litt forskjellige klippenavn oppe i fjellsiden her. Ja, Sander finner fine veier ned, holder seg unna rasområdene som vi ser. Raser litt inn i de og kjører fine svinger. Holder flyten oppe, kjører på fart og går for ei klippa her, skal vi se. Ja, og kjører tilbake og hopper litt der. Sander drar seg ned på skaffelen ved siden av to skåler. Det kalles, ja, fin dropp der fra Sander.